burde kommet oss på andre siden. Holding up that. Så forferdelig hyggelig ut da. Hvor er full fest? Hvor er jeg? Nei, vil ikke. Vil du kanskje heller? Nei. Han sender rundt da. Ta en kjøk. Det var en god idé. Ja, det synes jeg. Den var god. Den var god. Så skal jeg ha neste gang. Ja, da var det mye til meg. Ja, den var sikkert god i. Det var dannet nipping da. Du må ha ringet til. Oi! Han er. Dette skulle se fysisk pent ut på bildet. Jeg fattet meg for mye. Vi har reist rundt, skjønne. Så det er ikke det første rommet. Er ikke det det første rommet? Nei. Hvor mange er det? Oh, fy!